krigen begynte tyskerne bygging av smelteverk i Årdal for å sikre tilførsel av aluminium til sin industri. Norske myndigheter fullførte det tyske prosjektet og utvidet det til Sundalsøra. USA hjalp til med Marshallplanlån på betingelse av at Norge ikke realiserte planene om oksidfabrikk og eget salgsapparat. Slik ble verket helt avhengig av utenlandske bedrifter. Årdal og Sundal Verk ble så tvunget til å overlate 50% av aksjene til verdenskonsernet Alcan, som med dette fikk all reell kontroll. Alcan leverer aluminium til USAs krigsindustri. Dere skal kanskje studere, dere skal kanskje på en skole. Det er en rekke skoler i dag. Skipperskolen, maskinistskolen, en masse andre skoler, som forlanger rent rulleblad fra politiet før vedkommende overhovedet kommer inn. Ved universitetet kan det bli temmelig vanskelig. Er det noen av dere som tenker på immigrasjon? Så er de utelukket når de er dømt, eller fått forelegg. Altså det her er, om dere mener det, at dere, enten dere vet av forelegget, gjør vel det kanskje ikke, eller dere blir dømt i retten, så er dere ikke ferdig med den saken allikevel. For da har dere det på rullebladet, og det forfølger for hele livet deres fremover. Jeg vil altså bedre å tenke på det. Det er liksom min alvorlige mening. Jeg har sagt det mangfoldig gang i andre forsamlinger. Og jeg har sett, jeg kan ta et eksempel. Det var en gutt som skulle inn på maskinisten i Ålesund. Hadde fått plass. Han kom til meg og skulle ha test. Og han var bøtelagt to ganger. Han kom ikke inn på maskinistskolen. Hadde han da kunnet satt navnet, hvis dere ikke tror meg, hva jeg sier. Jeg leste straffelovens 329 antall for det. Vi skal bare få gjentatt. Det står her, med bøter eller med fengsel inntil 3 måneder straffes dem som efter at pålegg om å bie seg bort. Det jeg er her for å gjøre, det er nettopp å forkynne det pålegget som straffelovens 329 krever. I dette tilfellet så er det snakk om trussel imot
det vi kunne kalle vårt livssamfunns overlevingsstyrke. Og vi tror at når vi konkretiserer det akkurat i dette området, så peker det på dette som skjer mot ikke bare det lokale miljøet her, eller det norske miljøet, men også mot det globale miljøet. Og det er snakk om overlevingsmuligheter på lengre sikt for våre barn og barnebarn. Så kommer det en annen straffbestemmelse som er atskillig alvorligere. Det er en av de alvorligste bestemmelser vi har i vår straffelov, det er straffeloven 140. Den som offentlig oppfordrer eller tilskynder til iverksettelse av en straffbar handling, eller forherliger en sådan, eller tilbyr å utføre eller bistå ved utførelsen av en sådan, eller som medvirker til oppfordringen, tilskyndelsen, forherligelsen eller tilbudet, straffes med bøter eller med hefte eller med fengsel i inntil 8 år. Altså den rammer ikke bare de mest aggressive, men den rammer også de som forherliger det dere har gjort og medvirker til det. Per innbygger er Norge verdens største produsent av elektrisk kraft. Et talende eksempel er at den elektriske energi som forbrukes av 9 norske aluminiumsverk tilsvarer det dobbelte av Danmarks totale forbruk. Aluminiumsverkene får denne strømmengden nesten gratis. Derfor har Norge blitt Europas største aluminiumsprodusent. En annen konsekvens er at Norge har blitt et av de land som per innbygger bidrar mest til miljøødeleggelser. Fluorutslipp fra disse industrier har drept milelange furuskoger, ødelagt mulighetene for jordbruk og fedrift i flere dalfører. Regjeringen hevder at disse industrier bringer oss nødvendig valuta. Andre hevder at vi ville være bedre tjent med variert småindustri. Det som er sikkert er at aluminiumsindustriene gjør landet avhengig av usikre internasjonale konjunkturer og gigantkonserners globale maktpolitikk. Råstoffene kommer fra u-land, som ikke gis mulighet til å videreforedle selv. I Norge foretas fremstillingen av råaluminium, som med få unntak går ut av landet igjen. Aluminium er blitt uunnværlig for opprustning og krig. Og krig og opprustning har blitt uunnværlig for aluminiumsprodusentene. Særlig for de norske, hvis ugunstige geografiske plassering og avhengighet til andre produsentland gjør at vi er de første som merker nedgangen i etterspørselen. Uten opprustning og krig vil 8 av de 9 aluminiumsverk i Norge gå konkurs. Dette gjelder blant annet Årdal og Sunndal Verk, Europas 2 største smelteverk for råaluminium. Sunndal Verk er det største. Her forbrukes 66% av all den strøm som forbrukes i Møre og Romsdal fylke. Strøm som kommer fra statens kraftstasjon Aura. Byggingen av kraftverket skjedde i forbindelse med Sunndal Verk, og medførte at en av våre rikeste lakseelver ble ledet bort fra sitt naturlige leie i Eikesdal og lagt i rør ned til Sunndal. Leveforholdene i dalen ble dårligere da elven sluttet å renne. Vesentlig dårligere, fordi de høye fjellene har gjort Eikesdal og Eresfjord til nedbørsfattige bygder. Men elvevannet ga rotbløyte og skapte en frodig jordbruksdal, og et av de rikeste steder for ferskvannsfiske i Europa. Fisket er redusert med over 70%, og enkelte jordbruksområder gir knapt halv avling. Men enda er det bra levelig her. Enda vil folk leve her. Skaperen selv sa, vi her skulle bo. Hvem er så de små inn på tinget må tro, som mener de bedre kan døme? Gud gir deg en flau kjensle må ha, når de i fedrelandssongen den strofa skal ta, og la det som hagen løme. Ta underholdningsprogrammet her kom temmelig skarpt på oss. Vi var i bed hvor vi skulle legge det opp. Det var ikke så greit. Vi fant ut at vi har en komponist bort i Vestala, så tilhører nabobygda og til Eresfjord. Så jeg laget en komposisjon som heter for Maralsfossen. Så vi kontaktet han. Han har fulet travelt, for han skal spille i et bryllup i kveld.
Så han må gå via jetfart utover Ekkestadsvatnet når det er ferdig her. Nå skal vi likevel få herre til en komposisjon. Og jeg vil også gi mikrofonen og ordet åt Bjørn Lien og hans orkester. Vær så god. Komiteen har ikke noe å bemerke til utbygging av Mardølavassdragene, under forutsetning av at det i turisttiden om sommeren slippes så mye vann i Østre Mardalsfoss at fossen bevares som turistattraksjon. Komiteen har videre gitt pålegg om at i de første 10 år plikter eieren av anlegget å holde en vannføring i fossen på 3 kubikkmeter sekund i juli måned. Juli er valgt på grunn av at det sannsynligvis vil passe best både av hensyn til turisttrafikken og med tanke på vannføringen i Eira. Spekulanter besøkte Eikesdal i 1906 og kjøpte fallrettighetene til vannfallet for 9000 kroner. De lovte bøndene flombelysning, skoler, industri, trikker og velstand. 2 år senere videreselges rettighetene for 250 000 kroner. Og etter siste krig kommer de på statens hender, som så foretar den første overføring av vann bort fra dalføret. Aura-utbyggingen, trinn 1. Bøndene protesterer. De frykter allerede nå en katastrofal ødeleggelse av næringsgrunnlaget, og mer vann skal ledes bort. Men storindustriens kraftbehov stiger. Og i 1958, på tross av heftige og velbegrunnede protester, foretas enda en overføring av vann for å skaffe kraft til Sunndal Verk. Aura-utbyggingen, trinn 2. Takrenneprosjektet. Følgen er at grunnvannet synker, og fisket reduseres katastrofalt. Bonde i Øvre Eikesdal skriver til staten. Som i orientering kan vi nevne at vi har måttet kjøre vatten til både folk og dyr i 2 vintrer nå. Opp til 1 kilometers kjøring. Jorda er så tørr at vi ikke har fått mer enn halv avling. Dessuten er det helt på det rene at dogfallet har blitt borte nå, etter at dalen var tørrlagd. Dette på grunn av overføring av vattnet ved avskjæring av tverrelver. Den erstatningen bøndene får tilsvarer 1 liten laks per bruk per år i gjennomsnitt. Hovedstyret i vassdragsvesenet synes å være klar over den kritiske situasjonen for bøndene i dalen. De uttaler i stortingsproposisjon nummer 98, 1958. Hovedstyret vil dog samtidig presisere at i og med takrenneoverføringen anser man grensen for den reduksjon av Auras nedslagsfelt som kan skje uten uforholdsmessige store skadevirkninger for nådd. Planene om å bygge ut Mardøla ved overføring av vannet til Romsdal bør derfor etter hovedstyrets mening skrinlegges. I 1969 anbefaler hovedstyret i vassdragsvesenet overføring av Mardøla til Romsdal, på tross av sitt tidligere løfte, stortingsproposisjon 42,
1969-70. Vi vil i denne forbindelse peke på at en hurtige teknisk og økonomisk utvikling har ført til at de momenter en legger til grunn for valg av alternativ er endret, og at momentene tillegges en annen betydning i dag enn hva som var tilfellet selv så sent som i 1958. En teknisk og økonomisk utvikling bestemmer denne kuvending. Nesse kommune vil hevde at utviklingen av Sunndal kommune har skjedd på Nessets bekostning. Overføring av den resterende vannkraft vil muligens gi Rauma grunnlag for ny utvikling. Men denne utviklingen av en nabokommune vil igjen skje på Nesset kommunes bekostning. Nesse kommune, som nå virkelig trenger hjelp, vil være overlatt til stagnasjon og tilbakegang. I stortingsproposisjonen var Sunndal Verk den eneste spesifiserte årsak som skulle betinge utbygging av Mardøla. Komiteen har fått, er kraftforbruk i fylket 3700 gigawatt-time, hvorav aluminiumsverket på Sunndalsøra forbruker 2200 gigawatt-time. Etter de opplysninger jeg har fått, vil aluminiumsverket ha behov for ytterligere 1000 gigawatt-time for å kunne opprettholde de arbeidsplasser det har i dag. Ærede stortingsrepresentant, en vil ikke unnlate å gjøre merksom på at vedtak om utbygging etter Grytten-alternativet vil medføre rettssak på grunnlag av de gamle kontrakter og salsdokument. Nesse Arbeiderparti, Nesse Venstre, Nesse Senterparti, Nesse Høyre og Nesse Kristelig Folkeparti. Per Hysing Dahl. Ved tidligere overføringer av vann fra vassdraget er gjennomstrømningen i Eikesdalsvannet blitt redusert i en slik grad at isforholdene har forverret seg. Ytterligere reduksjon kan øke disse vanskeligheter og skape dårligere klimaforhold for jordbruket. Isforholdene i dette vannet er av avgjørende betydning for bygdas kommunikasjon i vinterhalvåret. Jeg nevnte tidligere at Eira var en av Norges beste lakseelver. Reduksjonen i vannføringen har ført til store skadevirkninger for fiske, slik de fiskerisakkyndige klart forutsa. En ytterligere reduksjon vil etter samme sakkyndiges mening ha katastrofale følger. For jordbruket har vannføring i Eira den største betydning, blant annet fordi der i den porøse morenegrunnen foregår en betydelig undervanning, særlig fordi elveløpet går i store slynger i dalbunnen. Når grunnvannsspeilet senkes, blir slike jordbruksområder særlig skadelidende, hvilket også med all tydelighet har vist seg i disse bygder. En ytterligere senkning av grunnvannsspeilet vil ha meget alvorlige konsekvenser. At man ved kunstig vanning kan kompensere virkningen av en senket grunnvannsstand, er etter mitt skjønn meget tvilsomt. Det dreier seg her om et stort antall bruk, intenst og godt drevet, og med gjennomsnittlig bruksstørrelse som er store efter vestlandske forhold. Hans Hammond Rossbach framsetter et utsettingsforslag. Han mener at saken ikke er tilstrekkelig vurdert. Det er ikke drøftet noen samlet landsplan for vår energipolitikk. Det foreligger ingen spesifikasjoner av det kraftbehov som skulle betinge utbygging av Eikesdal-Grytten. Alternative kraftmuligheter er ikke tilstrekkelig vurdert. Tilgjengelige opplysninger gjør det meget tvilsomt om Eikesdal-Grytten vil kunne levere konkurransedyktig kraft sammenlignet med varmekraftanlegg. Oljeforekomster på vår kontinentalsokkel vil sterkt kunne påvirke hele vår energisituasjon og gjøre de foreliggende beregninger for Eikesdal-Grytten høyst usikre. Utbyggingen av Eikesdal-Grytten vil sette i gang varige endringer både i lokalsamfunnet og verdifull norsk natur. Bygdesamfunnet vil trolig få varige men, og det savnes klar distriktspolitisk målsetting som kan hindre at negative virkninger oppstår som følge av utbyggingen. Eikesdal-Grytten representerer et stykke norsk natur av så stor verdi
at Stortinget etter min mening har plikt til å sørge for at de fremtidige generasjoner ikke vil beklage en forhastet avgjørelse i denne sak. Einar Førde. Også denne gangen vedtar vi ei kraftutbygging isolert fra ei heilskapsvurdering. Igjen skal vi ta ei avgjær, som er resultatet av en skjev avgjærsprosess, fordi kraftutbyggernes relevante tekniske og faglige argument har en gjennomslagskraft som vanskeligere målbare faktorer ikke har. Igjen skal vi ta ei avgjær, nesten uten opplysninger om de sosiale sidene ved slik utbygging. Igjen vedtar mange ei utbygging med kjensla av at utviklinga med stor U ikke gir oss noe val. Denne gangen vil en enda sterkere del og større del av folkeopinionen protestere. Og om nokre år vil denne opinionen være sterk nok. Men i mellomtida har vi kvittet oss med de vakreste bitene i vår natur. Så skal selvsagt alt det jeg nå har sagt vegast opp mot behovet for kraftutbygging, for energi på Nordmøre og andre steder. Men selv om det ikke fanns andre energikjeller, ville jeg si at vi måtte vurdere og bevare dette området. Nå tror jeg vi har slike alternative energikjeller. Dette er en utbygging som representerer en etter måten liten tilførsel av energi. Dette er en utbygging som ikke løner seg. Statsråd Rostoft. All den stund regjeringen landet på Grytten-alternativet, må jeg her anbefale Stortinget å velge dette alternativet. Et forslag fra representanten Rossbakk om å nekte konsesjon kunne jeg ha forstått, og jeg ville ha respektert det fullt ut. Men et utsettelsesforslag med så svak begrunnelse kan jeg veldig vanskelig forstå. Intet av det herr Rossbakk brakte frem av stoff er nytt, og det har vært vurdert av alle behandlende instanser. Gunnar Garbo i replikk til Rostoft. Statsråden gjorde nå gjeldende at alle de momenter som herr Rossbakk anførte i sitt innlegg hadde vært gjenstand for en totalvurdering. Vanskeligheten er bare at denne totale vurdering ikke er kjent for Stortinget. I de dokumenter som er lagt frem for Stortinget står det ingenting som kan hjelpe stortingsrepresentantene til å foreta det selvstendige skjønn som konstitusjonen pålegger oss. Alle de momenter som foreligger har blitt vurdert. Vi har aldri lagt frem et konkret forslag om varmekraft som alternativ til vannkraftutbygging, fordi omkostningene og problemene ved et varmekraftverk er meget, meget store fremdeles. Statsråden sier at det aldri har blitt lagt frem et konkret varmekraftalternativ, men at det har foregått vurderinger i administrasjonen i statskraftverkene. Men hvem er det da som skal avgjøre og ta stilling til dette? Er det ikke den forsamling som sitter her? Det er ikke tilfredsstillende for meg at statsråden sier at varmekraft blir mye, mye dyrere. For det er andre som hevder det motsatte. Man har ikke som grunnlag for denne sak foretatt en vurdering om det er riktig å fortsette aluminiumsbyggingen på Sunndalsøra. Til tross for at dette er hovedargumentet for at kraften nå trengs. Vi vet at fluorskader har vist seg å være større for vegetasjon enn vi tidligere regnet med. Vi vet at denne industrien i høy grad gjør landet avhengig av internasjonale gigantkonserner og av usikre internasjonale konjunkturer. Vi vet også at denne form for industri best egner seg for de utviklingsland som besitter råstoffene. Jeg vil be presidenten om å sørge for at det blir adgang til å votere mot begge utbyggingsforslagene om utsettelsesforslaget skulle falle her i dag. Hva vil det for eksempel bety om man unnlot utbygging i den foreliggende sak? Så langt jeg har oppfattet det, vil det blant annet innebære at hundrevis av anleggsarbeidere blir stående uten arbeid, med alle de problemene dette innebærer. De samfunnsinteresser som knytter seg til kraftforsyning i området er avgjørende for meg. Jeg går derfor inn for utbygging. Jeg for min del har funnet Grytten-alternativet som det eneste realisable, og det haster å komme i gang. Et utsettelsesforslag forstår jeg ikke meningen med, særlig når forslagsstilleren antyder at det kan ta lang tid før dette kommer i gang. Vi trenger en utbygging raskt og uten nølen. Det er nokså uskjønelig for meg at en representant fra dette distriktet våger å sette fram et utsettingsframlegg på så svagt grunnlag som gjort her. For meg synes det slik at når vi først skal gripe inn i naturen på den måten som vi gjør,
må vi gjøre det slik at vi får mest mulig igjen for de skader vi forvolder, og de pengene vi bruker. Det gjør vi ved å bygge ut grytten. Jeg vil gjerne på tampen av denne debatten at de som i det senere har spesialisert seg på naturvern skal få vite at vi som tidligere har gått inn for kraftutbygging og også har tenkt å holde frem med det, vi er naturelskere vi også. Vi er glad i Norge, og vi er glad i norsk natur. Jeg rekner meg personlig som en av de store naturelskere, det vil jeg gjerne ha sagt. Livet skal gå videre. Vi må ta avgjørelser på grunnlag av det vi vet. Selv om ikke alle mulige, tenkelige alternativ er utredet. Og i denne sak har vi opplysninger nok til å ta en avgjørelse. Det er en samlet industrikomité enig om. Votering. Hans Hammond Rossbachs utsettingsforslag ble stemt ned med 117 stemmer mot 16. Forslag om utbygging i Eikesdalen ble stemt ned med 78 stemmer mot 56. Forslag om utbygging i Grytten ble bifalt med 88 stemmer mot 41. Dette bildet ble tatt 2 uker før Stortinget bestemte. Det er anleggsveien som bygges mot Mardøla. Denne veien har blitt bygget siden 1967. Og staten har betalt 20 millioner kroner for anlegget før Stortinget bestemte. Anlegget har vært under arbeid siden 1967. Det må ha blitt bestemt før stortingsdebatten. Stortinget bestemte ikke. Anlegget tjener ikke folkets interesser, så hensynet til folket bestemte ikke. Anlegget tjener storkapitalens interesser. Det var hensynet til storkapitalen som bestemte utbyggingen av Mardøla. Stortinget var her et lydig redskap for utenlandske kapitalinteresser. Jeg er følelsesmessig opprørt over at dette anlegget føres fram på den måten som det gjøres. Og vi har forsøkt alle mulige konvensjonelle kontakter og påvirkningsmåter for å vinne gehør for hva vi mener er riktig. Vi har hatt samtaler med vassdragsvesenet som planleggende myndigheter. Vi har bearbeidet Stortingets industrikomité intenst før deres innstilling til konsesjonssøknaden. Og vi arbeidet i Stortinget da saken var oppe der. Men det ser ikke ut til at noen av de arbeidsformene nytter. Vi kan få gehør for våre synspunkter når vi snakker med de forskjellige representantene. Men så fort de kommer i stortingssalen, så stemmer de for synspunkter som ligger helt på siden av det de tidligere har erklært seg enige overfor oss. Og dette har ført til at jeg synes at vi nå må komme over i helt nye arbeidsformer, og det er jo det denne leiren her representerer. Man skal handle for å bøte på urett, men gi avkall på frukt, det vil si. Man skal handle, men under handlingen, ikke hele tiden, og intenst være opptatt av dette fremtidige og innkassere for enhver pris frukten av handlingen. Det viktigste er at man handler riktig, at man handler som om gjerne den utopien man ønsker å oppnå var mulig å realisere. Greier man å lære seg
å leve seg inn i dette som en norm for livsførsel, så blir man på sett og vis uslåelig. Lørdag 25. juli kom de første demonstrantene. Bolter festes i fjell. I boltene skal leirdeltagere lenke seg fast når politiet kommer. Mandag blir maskinene kjørt tilbake. For oss kan demonstrantene gjerne ligge der i protest. Vi har mengdevis arbeid å utføre bak på anlegget. Blir vi forhindret, har vi dessuten lensmann i bakhånd. Vi sympatiserer med aksjonen fullt ut. Hvor langt er dere villige til å gå for å stanse anleggsarbeidet her? Vel, vi kan ikke gå så langt at det blir mord av det i hvert fall. Sett fra leirens side oppleves tilbaketrekkingen av maskinene som en seier. Utmattningskampanjen er i gang. Norges vassdrags- og elektrisitetsvesen har på et møte i dag besluttet å be politiet om å fjerne de omlag 40 demonstrantene som forsøker å hindre arbeidet med en anleggsvei som bygges i forbindelse med reguleringen av Mardølavassdraget i Møre og Romsdal. Demonstrantene har slått opp telt på veien og hindrer bulldosere og gravemaskiner i å komme fram. Det er ikke klart om det blir reist erstatningskrav mot demonstrantene, som opplyser at deres aksjon tar sikte på å hindre at Mardalsfossen, Nord-Europas høyeste foss, blir utbygd. Vi har tross alt en 15 anleggsmaskiner bort her, og det er vel mye å bruke alt det bare på å gruse 3 kilometer vei. Om kvelden stikker den ene arbeidsformannen bortom, inspiserer lenker og bolter som er festet til steingrunnen, drikker kaffe og diskuterer aksjonen. Vassdragsvesenet leverer skriftlig anmeldelse til politimesteren i Molde. Så lenge demonstrantene ikke direkte hindrer arbeidet, er det neppe noen grunn for politiet å gripe inn, sier politimesteren i Molde. Alt er vått. Klær, mat, soveposer og telt. Etter et langt og intenst regnvær. Nå har en isnende vind overtatt. Vassdragsvesenets hovedkontor tar på kvelden kontakt med anleggslederne og ber dem sørge for at leiren i praksis hindrer arbeidet. Slik at politiet får den grunn de ber om for å gripe inn. Torsdag 30. juli kommer overingeniør Kåre Aas for å fortelle at de må komme videre med veien. Og at det vel snart er på tide at demonstrantene flytter seg. Kommer med bulldoser nå i ettermiddag. Ja. Og vi gjør et breit, eller ikke breit, det er en annen type gravmaskin. Akkurat. Som da vi plasser opp her med en av disse plakatene. Akkurat. Og da nå jeg vel ber politiet om assistanse. Allerede i dag. Hvis du skal videre i dag, så må du det. Klokken 2. Han avslutter. Maskinene skal settes i gang. Lensmannen kommer så snart arbeidet hindres. Stadfester du at du hindrer arbeidet? Ja. Maskinene står til lensmann kommer.
Bulldoserne har kjørt fram. De ble møtt av en stille, spent gruppe, sittende på gråfjellet i isende vind, halvvåte av en ukes uavlatelig styggvær. Voksne, respektable borgere, bønder fra bygdene. Noen er 60-70 år. Hva vil skje fremover nå? Ja, vi venter oss jo da lensmannen på besøk. Han er jo budsendt, og han kommer vel enten i kveld eller i morgen, kan jeg tenke meg. Det vi da hevder er at vi mener at grunnen her ikke er ekspropriert enda, fordi at stortingsbeslutningen ikke foreligger som kongelig resolusjon. Og vi vil også hevde at den linjen de nå forsøker å følge inn på Eikesdal sameie ikke er gitt tilslutning fra generalforsamling i bygda, og at de fleste bøndene går sterkt imot det. I tredje omgang så vil vi uansett nekte å flytte oss ifra dette stedet. Ja, det var en del kaldt i natt. Frøs det? Å ja, og ikke fritt. Det er det ned. Hva vil du gjøre hvis lensmannen kommer her mens dere ligger her? Nei, vi tar det nå bare med ganske med ro for de da. Det er vel ikke noe å gjøre med de. Vi vet ikke vi har gjort noe galt. Derfor så er bygdefolket fryktelig takknemlige for det som har vært gjort på sangrobotene. Og i den forbindelse så vil jeg få lov å rette sin takknemlighet mot demonstranter. De vil da i løpet av høsten få tilsendt en såkalt plakett, der det vil stå: vi vil på denne måten få uttrykke vår takknemlighet til oss og vedkommendes navn for hans klartenkthet og oppoffrelsesvilje i SNM-aksjonen Kampen om Marjøla. Torsdag kveld. Stadig nye deltakere slutter seg til demonstrasjonsleiren. Fredag 31. juli. Anleggslederne venter på lensmannen. Demonstrantene venter på lensmannen. Godt forberedt. Fastlenket til fjellet. I lenker som den 70 år gamle bonden Olav Utigard har smidd til formålet. Alle disse stygge grusstakene de laget inn over sangerbåten, så prøver grusstakene. Så den er nå helt rasert, ja. Hele båten. Ja. Ja. Du har jo fra gammelt da hatt Sauehavn her. Ja. Kan du fortsette å ha det i fremtiden? Nei, jeg tror ikke det, skal jeg si det, for det blir for mye trafikk til veien her. Med biler nå når vi finner veien inn i Sauehavna. Og arbeiderne venter på lensmannen. Nei da, det er slik ikke på sted. Du har kaffe? Jeg har gått med kaffe etter en tur. Du drakk ut her nede, vi tok her med venterpersoner. Ja. Ja, nå er det godt å ligge i fjellet. Det går an nå, ja. Det hadde vært slik utover. Ja, det var ikke så bra i første uke. Hasta var ståkosen av. En i fjellet ble drukna.
Og da for at det ikke skal være noen misforståelse her. Og at du ikke vet hvem vi er. Så skal jeg få lov å presentere det konstituert lensmann i Nesset. Det er Torstein Hole. Og det er lensmannsbetjente fra Rauma, Asbjørn Nerbø. Og det er meg som heter Kringstad, som er lensmann i Rauma. Dette er nå klart. Hvem det er som er her. Så vil vi si at alle sammen som ikke har noe med demonstrasjonen å gjøre, får trekk herfra. Gå med en gang, alle sammen som ikke har noe med demonstranten å gjøre, eller vil demonstrere. Er det alle sammen som vil demonstrere og være med på dette, som er her? Så det er greit. Det er, ja, dere skal jo utenfor, ja. Vel, da har vi... Der skal vi være med der. Nei. Nå, praktisk, så skal vi ha... Nå vet dere hvem vi er. Nå ville vi gjerne vite hvem dere var. Og da skal vi få oppgitt navn, fødselsår og dag, stilling og bopel. Deltakerne var mer enn villige til å oppgi sine navn til lensmannen. Enkelte som ikke var til stede henvendte seg senere til lensmannens kontor med bønn om å bli notert. Og de som ikke er her nå, de kan ikke vi da å notere. Det er et brev av 28. juli 1970 til politimesteren i Romsdal fra Norges vassdrags- og elektrisitetsvesen. Grytten kraftanlegg, ulovlig tettslagning i trasé for anlegg mellom Sugeflotten og Mardalsvatnet, anmeldelse. En del personer har i løpet av de siste dager slått opp telt i traséen for NVE. Den av NVE påbegynte ca. 26 kilometer lange anleggsvei i nordlig retning fra Riksvei E69 ved Kleivbrua. Nedenfor Stueflotten, langs Sangrovatnet, på østre side, fram til prosjektert adkomsttunnel ovenfor Mardalsvatnet. Nei, gå bort med det der. Teltingen medfører betydelig ulempe for NVE, og det er en fare for at en forsinkelse som teltingen medfører for veiarbeidet kan forårsake fordyrelse for anleggsdriften og muligheten for tapringende forsinkelse av selve reguleringsanleggene. Lensmannen konkluderte med: dere har vel nå fått den publisitet dere ønsket, og vi kan vel runde det hele av. Dere bryter leiren, og vi har utført vårt oppdrag. For at leiren skulle få den endelige storpublicity, ville politifolkene file over bolter og lenker og bære noen av oss bort under TV-oppdekning. Latter og et enstemmig nei var svaret på forslaget. Med bøter eller fengsel inntil 3 måneder straffes den som uten berettigelse bygger på, graver, sprenger, sår eller planter i, eller legger vei eller gangsti over, eller driver ut. Ja, riktig! Endelig kom politiets ultimatum. Leiren måtte være brutt innen mandag den 3. august klokken 6, om han ikke ville bli ført bort av politiet med vold. Vi inngir hermed anmeldelsen på Norges vassdrags- og elektrisitetsvesen ved statskraftverkene, foruten lovhjemmel å forsøke å fjerne en teltleir fra et område i statens høgfjell. Det kommer meldinger om at folk fra alle kanter av landet er på vei for å støtte leiren. Det skal bli vanskelig for politiet å fjerne den på mandag, som de har lovet. Leiren har blitt godt stoff i avisene. Fly kretser stadig over demonstrantene og kaster bunker med aviser, gratulasjonstelegrammer og mat til folka.
Hva mener de som generalsekretær i Turistforeningen om dette? Jeg mener ingenting, for jeg vil ikke trekke Turistforeningen i dette her. Som privatperson? Ja, det er veldig vanskelig for meg å si hva jeg mener som privatperson, fordi at jeg har ikke noen anledning til å gå utover det som foreningen ser på dette her, og vi har overhovedet ikke hatt denne saken oppe. Mardøla-aksjonen er urovekkende. Aksjonen er utslag av den tendens til å ta seg selv til rette på tvers av lover og demokratiske spilleregler som kan merkes i tiden. Argumentasjonen er utslag av nedvurdering av de folkevalgte organers kompetanse og vurderingsevne, som kunne få alvorlige konsekvenser hvis den bredte seg. Lederen for en av våre borgerlige politiske ungdomsorganisasjoner slutter seg derimot til leirsamfunnet. Natur er en verdi som bør vernes. Aksjonen som sådan har berettigelse fordi at statsbyråkratiet er blitt så velutviklet på så mange områder at å gjøre det på denne måten er en av de få måtene å bli hørt på. Så jeg tror at det viktige i dette er at dette er en måte som flere og flere mennesker vil benytte for å gi uttrykk for sine meninger på, dersom man ikke kan få en bedre organisering av selve den demokratiske prosessen. Det ble 1970-sommerens sensasjon i Norge. Aviser var breddfulle av Mardøla-stoff, og aksjonen ble samtaleemne i alle befolkningsgrupper. Men avisene dyrket sensasjonen, ikke saken. Kjennskap til bakgrunnen nådde aldri fram til folk flest. We plan to go up to the protest and stay as long as we can, at least 2 days. And we'll stay till Monday. At least till Monday. Monday at least night. We'd like to show everyone that not only Norwegians are interested in preserving the nature, the natural scenery, but that we hope we represent our two countries, the United States of America and Holland, in wishing to help you preserve areas which once destroyed can never be replaced. How come you heard about it? We were in Molde at the jazz festival. Let me ask you one question. It's the money that you will buy a forgiveness. Do you think that it's good? I think you will find Mange nye har i dag sluttet seg til Mardøla-demonstrantene som politiet skal fjerne i morgen tidlig. I morgen er dagen da de skal vekk. I alle fall har de fått tidsfrist til klokken 6 i morgen tidlig med å fjerne seg, for denne uken er anleggsarbeiderne nødt til å komme videre med veien. Men hvordan politiet skal klare å fjerne demonstrantene er uvisst. Innen i morgen tidlig vil det kanskje være oppimot 100. Demonstrantene gjetter på at politiet vil komme med buss i morgen tidlig og ta med seg en del av dem, men de gir seg ikke med det.
Ikke alle vil bli arrestert, så nye vil fylle opp når politiet er borte. De er beredt til å bli til snøen kommer. Klokken 4 om morgenen sitter leirdeltagere og legger opp taktikken for møte med politiet. Velkomstkomiteen. Ja vel. Vel, nå skal vi bare være klare over at velkomstkomiteen kan komme til å bli arrestert, men på et helt annet grunnlag. Og før det er det jo blitt gjort kjent med, eller før det er blitt anmodet om å forlate terreng og så videre. Holder dette som noen ja. Ja, det kan gå. Altså, de andre i velkomstkomiteen inntatt meg. Altså. Mm. Ja, ja. Det at alt skjer så stille som mulig, ingen unødvendige smerteytringer. La ytringene være helt... Klokken 5 er det allmannamøte. ...aksjonen 3.8.1970. Aksjonens målsetning er... Du må være med her og sufflere. Hva står det der? Du skal med der. Ja vel. Er A. Å hindre arbeidet på NVEs anleggsvei i Sandgrovbotten for å øke sjansene for Nesset kommunes bebudede søksmål under en rettslig behandling efter den praksis at arbeidets fremskritt og størrelsen av den investerte sum har innvirkning på rettens kjennelse. Hindre alvorlige konsekvenser for de bygder som vil få store deler av sitt næringsgrunnlag revet vekk ved reguleringen. Hindre ødeleggelse av naturen i området mellom Romsdal og Eikesdal. Aksjonens virkemidler er basert på prinsippet om sivil ulydighet. En urgammel metode brukt av disiplinerte borgere for å hevde sine moralske rettigheter og menneskelige plikter overfor et urettferdig system. De som fjernes av politiet vil ikke på noen måte søke å unndra seg arrestasjon eller hindre politiet i sitt arbeid, utover det å forholde seg fullstendig slappe og passive, slik at de i prinsippet må bæres bort. Så kan politiet bare komme. Leiren er forberedt. Klokken blir 6. Fristen løper ut, men ingen politimenn. Klokken blir 7. Rykter forteller at politiet er underveis. En buss langt borte på anleggsveien fører til full mobilisering, men falsk alarm. Tiden går. Lite skjer. Først ved 11-tiden blir det klart at politiet ikke vil komme. Jeg er ikke på å protestere og si at det er på noe mye, hva? Ici, c'est pas mal quand même, parce que, enfin, là, ils ont déjà réussi à faire un peu quelque chose, parce que la route est retardée, alors je suis bien content d'être avec eux. Merci. De kommer 200-300 over fjellet ned her og tar plassen med en gang, altså. Ja, vi trodde det nå. At den der vil være umulig å få vekk, for den vil reetablere. Sjelden har så mange ventet så lenge og blitt så skuffet over ikke å bli arrestert. Demonstrantene, som etter den store tilstrømningen i helgen var gått over 200 i nærmere 70 telt, sto opp alle som en klokken 4 i grålysningen for å forberede seg på den ventende politiaksjonen. Klokken 5 hadde de møte for å legge opp taktikken. Er dette så alvorlig for deg? Det kommer kanskje av hele vår tids utvikling. Jeg er ganske opptatt av hvordan vår klode skal se ut i fremtiden. Når du er vassvekvesen og tror du kan gjøre hva du vil.
Vassdragsvesenet truer arbeiderne med permisjon. Arbeiderne begynner å få permisjon nå. Ja. Hvis situasjonen blir langvarig, hvordan går det da? Nei, man må finne seg annet arbeid. Har du ingen garanti for... Har du ingen kontrakt med vassdragsvesenet da? Nei. Kan du få sparken på dagen, altså? Det må bli maskinering hverandre, da. Tilfelle. Men de kan gi deg sparken på dagen, altså. Ja. Arbeiderne begynner å bli forbitret over situasjonen. Forbitret over demonstrantene, men enda mer forbitret over politiet som ikke gjør noe. De har mumlet om å ta saken i sin egen hals. I demonstrantenes teltleir er det fortsatt omkring 100. Noen går hver dag, men like mange nye kommer, og de er fast bestemt på å fortsette aksjonen. De beklager at anleggsarbeiderne kan miste arbeidet, men mener at det er vassdragsvesenet som har skapt situasjonen og som har ansvaret. De vil likevel ta kontakt med Norsk Arbeidsmannsforbund i Oslo dersom det skulle komme permisjonsvarsler, for dette er saker forbundet like godt kan se nærmere på med en gang, siden det kan regnes med lignende protester mot andre kraftutbygginger i fremtiden. Demonstrantene blir bedre og bedre sammensveitet, holder diskusjoner i det grønne, forklarer sitt syn for anleggsarbeiderne, og får flyslipp med brev og gratulasjonstelegrammer fra hele landet. I dag fløy også et jetfly fra Luftforsvaret over dalen, og vippet med vingene som et tegn på full støtte. Reportere fra mange land strømmer til, for dette er ikke lenger bare Norges historie, mest fantastiske ikke-voldsaksjon, men en aksjon som vekker oppsikt over hele verden. Per Gaarder flyr til Oslo for å ta kontakt med Norsk Arbeidsmannsforbund, som har truet aksjonistene med rettssak om arbeiderne blir permittert. Nei, maskinen som jeg har, hun har noe godt, altså, men de fleste maskinen der har faktisk ikke vært i full beskjettigelse. Har det innebæret noe tap for dere som jobber her? Det gjør noe det, i alle fall fra i dag. Fra i dag? Hva skjedde i dag? Nei, det er noen flere maskiner som er oppsatt. Hva betyr denne arbeidsstansen for dem? Ja, det betyr noen heller noen tenkt den skulle... Betaler en hel grann to maskiner på det. Betyr det at de ikke får brukt den maskinstallen de har vervet til dem? Ja, det kan det bety at vi ikke får brukt alle vi har noen, ja. Får de da betalt ned maskinene? Ja, det kan jo bli vanskelig. Mange tilfeller det. Hvem? Synes du det er rimeligst at betaler det koster den arbeidsstansen her? Nei, det kan jo ikke bli vassdragsvesenet, for de har nå naturligvis fått tak i maskinen på den måten at de skulle gjøre arbeid, og når de ikke får arbeidet, så kan det ikke bli deg, mener jeg. Så du regner med at det er de som aksjonerer som er de som bør betale? Ja, ettersom vi forstår, så må det nå være det. Private entreprenører reiser erstatningskrav. De har satset millioner av kroner på maskiner til dette anlegget før utbyggingsvedtaket forelå, og sier at de kan gå konkurs dersom det ikke blir noen utbygging. Det var enest kommende for å overrekke dette søksmålet. Andre ting ville de ikke diskutere. Vi hadde jo ventet en aksjon fra befolkningen i Rauma, for eksempel. En delegasjon fra folk, men dette var bare de syv som kom som privatpersoner som hadde kontakt med en advokat. Det var ikke tale om det vi hadde ventet i går, om en delegasjon fra folk i Rauma. Å bli mørkt
løst med en avledningsmanøver ved at vassdragsvesenet har permittert maskineierne. Selv om den eneste mulige utvei for maskineierne på dette anlegget er å gå til søksmål mot oss, kan vi likevel ikke akseptere noe erstatningskrav. Vi mener at vassdragsvesenet primært er ansvarlig for den situasjonen som er oppstått på grunn av vår aksjon. En avblåsing av aksjonen nå på grunn av at sakesløse personer skyves inn i sentrum for oppmerksomheten, fungerer som en avledning fra aksjonens siktepunkt og vil plassere vassdragsvesenet trygt tilbake i sin gamle kritikkfrie maktposisjon. Aksjonen fortsetter derfor. Det blir arrangert fjellklatrekurs mens man venter på politiet. Dette mens raseriet blant dem som tjener eller venter å tjene på anleggsarbeidet i Rauma-bygdene stiger. Det ville nok vært riktig av demonstrantene å drive aktivt opplysningsarbeidet i disse bygdene, slik at man kunne få folket der på sin side mot usunne kapitalinteresser. Dette blir ikke gjort, og ryktene får fritt spillerom i Rauma. Leiren forvrenges til å bli et urenslig, uhygienisk hippierede, som er på fjellet for sensasjonens skyld. Og disse erklæringer gir NVE rett til veiutbygging. Direktoratet for Statens Skoger har også gitt NVE denne rett. Jeg antar, efter det jeg mest har sett, forstått avisen, at så langt er dere enige i. Den aksjonen som dere har igangsatt og som dere holder på med nu, den er ikke bare straffbar efter straffeloven. Men den vil, hvis ikke kan, men jeg sier utvilsomt vil, gå for hver enkelt av dere et erstatningskrav som kan gå opp i anselig beløp. Straffelovens paragraf 329, første ledd. 329. Med bøter eller med fengsel inntil 3 måneder straffes den som, efter pålegg om å begi seg rolig bort, av øvrigheten er forkynt, forblir til stede eller medvendt i annet ledd. Med bøter straffes den som uberettiget tar opphold på et sted
som er i en annens besittelse, og trots tillegg om å fjerne seg, forbli samme sted. Jeg kan innskyte at når det gjelder de straffbestemmelsene her og den neste nevne, det så er konferert med våre høyeste myndigheter om gyldigheten av bestemmelsen. Så kommer en annen straffbestemmelse som er atskillig alvorligere, og som kan bli gjort gjeldende overfor lederne og de mest aktive. Det er en av de alvorligste bestemmelser vi har i vår straffelov, det er straffelovens 104. Den som offentlig oppfordrer eller tilskynder til iverksettelse av en straffbar handling, eller forherliger en sådan, eller tilbyr å utføre eller bistå ved utførelsen av en sådan, eller som medvirker til oppfordringen, tilskyndelsen, forherligelsen eller tilbudet, straffes med bøter eller med hefte eller med fengsel i inntil 8 år. Altså den rammer ikke bare de mest aggressive, men den rammer også de som forherliger det dere har gjort og medvirker til det. Det vil nå av meg bli utferdig et forelegg mot samtlige. Forelegget kan komme opp i mellom 1000 og 1500 kroner pro pers, gradert. Det er den straffereaksjonen som jeg har anledning til å ilegge det. Jeg har anledning til å ilegge det strekkere selvsagt. Det er ikke det, men det er den straffereaksjonen. Men som jeg sa i sted, at i tillegg til det, og på grunn av den forsettlige handlemåten dere har vist, så vil dere komme til å bli gjort erstatningsansvarlig. Det enorme beløp det kan bli tale om. Dere sier kanskje at vel, vi har ikke noe å betale med. Men et erstatningskrav, en dom på erstatning, det faller ikke bort så lett. Får dere noe, så kan det tas. Og så må dere også være klare over at for hver dag som nå går, jeg holdt nesten på å si for hver time, så stiger det erstatningsansvaret. Både overfor NV og overfor arbeidene. Det jeg er her for å gjøre, det er nettopp å forkynne det pålegget som straffelovens 329 krever. Dere får pålegg om straks å forlate stedet, slik at arbeidet kan fortsette. Jeg ber dere enda en gang, ikke for det at det her er skaffet med arbeid, det er tillegget politiet. Men tenk nå på det, jeg har sagt. Dere har lagt og demonstrert, dere har tilkjennegitt det dere ønsker å tilkjennegitt. Tenk nå på om ikke dere har oppnådd egentlig det som dere skulle oppnå. Leiren splittes i to fraksjoner. Noen vil trekke seg tilbake, noen vil bli. De fleste vil bli. Men mange går, og få nye kommer. De omlag 40 aksjonistene som er tilbake, sitter i småregn og diskuterer de stadig tilbakevendende rykter om en motaksjon fra Rauma. Justisdepartementet har i formiddag drøfta hvordan en skal gå fram mot Mardøla-demonstrantene. Etter det NTB har grunn til å tro, ble det bestemt at politiet ikke skal gripe inn i demonstrasjonen. Det er fare for at Justisdepartementet har overlatt Mardals-aksjonen til knyttnevenes justis. Det regjerer en inderlig og hatefull forbitrelse i Rauma-bygden. Den rene lynsjstemning hersker i Verma, Bjorli og Lesjaskog. Vassdragsvesen har brukt arbeiderne som skjold. Politimesteren i Molde har trukket telefonpluggen ut. Industridepartementet sier at det hele er en politisak. Lensmann i Åndalsnes vet ikke et fnugg, mens kapitalinteresser i Rauma driver hetspropaganda om arbeidssky, urenslige hippies som ødelegger for arbeiderne. Man står i ro, Einar, og lese opp og rope opp. Skal vi snakke dit? Du skal snakke dit, for det er der du skal ha tak i. Ja. Til demonstrantene i Sandgropen. Det står som følger. Til demonstrantene i Sandgropen. Vi innbyggere av Rauma kommune
vil herved overrekke dere følgende ultimatum. Vi forlanger at deres leir blir fjernet fra sangroboten innen fredag 7.8.1970 klokken 12. Slik at arbeidet med anleggsveien i forbindelse med den stortingsvedtatte utbygging av Grytten kraftanlegg kan fortsette uhindret. Hvis dere ikke etterkommer dette ultimatum og frivillig fjerner leiren og rydder den innen den gitte tidsfrist, kan hva som helst skje. Jeg understreker hva som helst kan skje. Åndalsnes, 6.8.1970, med hilsen fra bygdefolket. Vil de være så enda skrive under på den? Ja. Har dere blyant? Jeg har ikke en blyant, jeg la alt min i bilen. Og de følgende som blir etterpå, det er vel forrige å ta etter ferselen kommer. Men for deres skyld så vil vi gjøre oppmerksom på at her er en veldig amper stemning. Vi har store vanskeligheter med å holde disse 1000 mennesker her i sjakk. Ja, det er klart. Det er vel forstått, går det utifra. Jo, vi skjønner utmerket. Vi kommer ikke her 1000 mennesker fra Rauma og Lærstad kommune bare på en, for en morotur. Nei, jeg var tenkt på å komme her og være med å rive ned teltene, ja. Så rett og slett rydde deg ned. Av teltleien her i Sangrobotten. Vi har blitt enige om å akseptere det ultimatum som er stilt, og innen klokken 12 i morgen vil vi ha flyttet teltleien slik at arbeidet her på anleggsveien kan fortsette. Ikke gå så langt at det blir mord av det. Da en gruppe Eresfjordinger som hadde sett Rauma-aksjonen i TV kom for å ta leiren i forsvar klokken 12 samme natt, ble de møtt av politisperringer nede på anleggsveien. Eresfjordingene satte en bil foran sperringen og ruste med motoren slik at andre Eresfjordinger, ubemerket, kunne bære en bil over en jernbanelinje, gjennom skog og inn på veien bak sperringen. Denne bilen gikk i fast rute hele natten til alle Eresfjordingene hadde kommet seg opp til leiren. Klokken 12 fredag. Demonstrantene forlater stedet, og Eresfjordinger overtar. Vi vil med dette uttrykke vår støtte til demonstrantene. At enkelte raumaværinger som tjener på våre bygders undergang med trusler om vold skal presse denne utbyggingen igjennom, har vi veldig vanskelig for å respektere. Eresfjordingene kunne bare gjennomføre en kortvarig aksjon. Det var midt i høyånda, og all arbeidskraft trengtes nede for gårdsbrukene. Men man ville da fortelle sine navn til politiet før man dro ned igjen. Kanskje ender det med en slags sørgehøytidelighet. Kanskje går vi tilbake i traséen, en liten gruppe av oss, for øyeblikkelig å bli fjernet av politiet. Dette kan jeg ikke svare på her jeg sitter nå. Men stemningen oppe i leiren på allmannemøtet er slik at vi fremdeles blir liggende der en tid til. En ny leir vokser opp, 800 meter lenger inne, på siden av traséen. Og politiet stasjonerer 12 mann inne på vidda, for sikkerhets skyld, som det heter. Mandag den 10. august kan anleggsarbeidet starte opp igjen, og kreftene settes inn på en hurtig forsering av veien. Og hurtig går det, opp til 300 meter per dag. I den nye leiren kommer en tid for analyser og ettertanke. Aksjonen hadde støtte i folket helt til vassdragsvesenet sendte ut meldinger om at arbeiderne ble permittert. Da snudde opinionen, og avisene ga plass til negative reportasjer. Plutselig var det turister som ødela for arbeiderne. Vassdragsvesenet innbød til anleggsarbeidet. Banker ga lån til maskiner. Industridepartementet velsignet det hele.
Slik ble raumaværinger økonomisk avhengig av utbygging, lenge før stortingsvedtaket forelå. Dette avdekker hvordan teknokratiet og storkapitalen fører sin maktpolitikk. Folkegrupper gjøres økonomisk avhengig av at denne politikken blir gjennomført. Hvem ønsker avfolkede bygder og standardiserte vekstsentra? Hvem ønsker kortsiktig ressursutnytting, tvangsflytting av arbeidskraft, miljøfarlig og fjerndirigert storindustri? Det er ingen som ønsker det. Men banker og kreditinstitusjoner, aksjeinteresser og monopoler tjener på det. Vi stemmer på politikere som er uten makt. Den ærligste av dem kan bare trekke et resignert sukk og si: enda en gang vedtar vi en utbygging med kjensle av at utviklingen med stor U ikke gir oss noe val. Ingen ønsker denne utviklingen. Alle gjøres avhengig av den. Ja, man står i ro, Einar, og leser opp og roper opp. Skal vi snakke dit? Du skal snakke dit, for det er der vi skal ha tak i. Ja.